Ulvis. Yep. Dere er tilbake med nytt show. Forrige sesong var et eventyr for dere som tok dere ut av landet også. Ellen-show og YouTube-hits og hele pakka. Frykter dere at dere har lagt lista for høyt nå, at forventningene skyhøye? Nei, det veldig mye at det kommer til å skje i år igjen. Vi håper det skal bli et eventyr som tar oss inn i landet igjen. Så det blir bare. Vet du hva? Det der skjedde jo bare, og sånne ting skjer plutselig tydeligvis. Og så kommer det sikkert aldri mer til å skje igjen, og det vil alle vel forlikte med. Er det sånn at dere blir lei av hverandre, eller? Nei, aldri. Vi blir aldri lei av hverandre. Jo da. Ja, vi blir det. Hvordan ser du på broren din at han begynner å bli lei deg? Nei, men jeg tror ikke det er sånn i løpet av dagen. Jeg tror det sånn generelt at vi er lei av hverandre, men vi er veldig profesjonelle, og vi henger jo aldri sammen på fritiden. Og så har vi våre styrker og svakheter, sånn at jeg kommer med vinduet, og så kommer Vegard med kittemassen, og så er det liksom, så blir det hus. Så dere henger aldri sammen på fritiden? Nei, det er sjelden. Men vi har jo barn som er i slekt. Vi har felles barn, holdt på å si. Barn i felles barnehage. Og, så de, det blir jo mye kjøring på de frem og tilbake. Og hva er ferieplanen i år? Hjemme. Italia. Skal båter. Båter til Italia. Jeg får jo spørre dere. Kalle blir jo i Norge, men jeg skal ikke si hvorfor. Hvorfor blir du i Norge, Kalle? Jeg du trenger ikke å svare på det. Jeg har begynt å manage, ja. Men jeg får jo spørre dere. Nå sier jo Bård og Vegard at de ferierer hver for seg. Men er det sånn at dere ferierer med Bård eller Vegard? Må dere velge? Blir det som skilspissvar at dere må velge en av dem i sommerferie? Ja, vi har to uker med Bård og to uker med Vegard. Så det blir fint. Skal vi ta med Bård først, og så Vegard? Vi skal til Toskana. Ja, en uke med Magnus. Magnus, i Middlesbrough.